God dag alle sammen. I denne videoen finner du nesten alle spørsmålene fra muntlig norskprøve om temaet jobb. Burde jobbsøknader vært anonyme? Ja, jobbsøknader burde være anonyme for å sikre en mer rettferdig og objektiv ansettelsesprosess. Anonymisering kan bidra til å redusere fordommer basert på kjønn, alder, etnisitet eller andre faktorer som ikke er relevante for jobben. Dette kan gi alle søkere like muligheter, og arbeidsgivere kan fokusere på kompetansen og erfaringen til kandidatene uten å bli påvirket av ubevisste fordommer. I tillegg kan det fremme mangfold og inkludering på arbeidsplassen. Samtidig er det viktig å vurdere om anonymisering er praktisk i alle typer ansettelsesprosesser, da noen stillinger kan kreve spesifikk informasjon tidlig i prosessen. Bør arbeidsgivere legge mest vekt på utdanning eller erfaring ved ansettelser? Arbeidsgivere bør vurdere både utdanning og erfaring når de ansetter, men det avhenger av typen jobb. Utdanning kan gi et solid grunnlag for teoretisk kunnskap, mens erfaring ofte gir praktisk innsikt og ferdigheter. For noen jobber, spesielt innenfor spesifikke fagområder, kan høy utdanning være viktigere. På den andre siden kan arbeidsgivere i andre bransjer legge mer vekt på erfaring, fordi det viser at kandidaten kan utføre arbeidsoppgavene effektivt. Ideelt sett bør en god balanse mellom begge faktorer vurderes, og det er viktig at arbeidsgiveren ser på hele kandidaten, inkludert personlige egenskaper og ferdigheter som kan være relevante for jobben. Bør det bli lettere å ansette folk i midlertidige stillinger? Ja, det bør bli lettere å ansette folk i midlertidige stillinger, spesielt i perioder med høy etterspørsel etter arbeidskraft. Midlertidige stillinger gir både arbeidsgivere og ansatte fleksibilitet. Arbeidsgivere kan tilpasse arbeidsstyrken etter behov, mens ansatte får muligheten til å prøve ut nye jobber og bygge erfaring. Dette kan også hjelpe folk som er ute av jobb med å komme tilbake i arbeidsmarkedet. Samtidig er det viktig at midlertidige stillinger ikke misbrukes, og at de gir ansatte gode arbeidsvilkår. Hvis det blir lettere å ansette folk midlertidig, kan det også bidra til å redusere arbeidsledigheten på kort sikt. Bør man gå på jobb selv om man er litt syk? Det avhenger av hvor syk man er. Hvis man bare har lette symptomer, som en liten forkjølelse, og ikke føler seg veldig dårlig, kan det være greit å gå på jobb, spesielt hvis man jobber alene eller i et kontormiljø. Men hvis man har mer alvorlige symptomer, som feber eller influensa, bør man holde seg hjemme for å unngå å smitte andre, og for å ta vare på helsen sin. Å gå på jobb når man er syk, kan føre til at man blir mer utslitt, og at sykdommen varer lengre. Det er viktig å lytte til kroppen og være ansvarlig, både for egen helse og for å beskytte kollegaene. Er det best å ansette unge eller eldre arbeidstakere? Det er ingen enkel svar på dette, da både unge og eldre arbeidstakere har sine fordeler. Unge arbeidstakere kan bringe ny energi, teknologisk kunnskap og fleksibilitet til arbeidsplassen. De er ofte åpne for læring og tilpasning til nye arbeidsmetoder. Eldre arbeidstakere har derimot mye erfaring og kan bidra med stabilitet, solid fagkunnskap og gode arbeidsvaner. Mange arbeidsgivere setter pris på en blanding av begge, da dette kan skape et mer balansert og mangfoldig arbeidsmiljø. Det viktigste er å vurdere kandidatens kompetanse, ferdigheter og hvordan de passer inn i teamet, uavhengig av alder. Er det best å ha samme jobb hele livet, eller er det bedre å skifte av og til? Det er både fordeler og ulemper med begge alternativene. Å ha samme jobb hele livet kan gi stabilitet og en dypere faglig kompetanse på ett område. Det kan også gi trygghet og et godt forhold til kollegaer og arbeidsplassen. På den andre siden
kan det å bytte jobb av og til gi nye utfordringer, utvikling og muligheten til å lære nye ferdigheter. Det kan også bidra til at man holder motivasjonen oppe og unngår å bli lei av rutinen. Valget avhenger av personlige mål og hva man ønsker fra karrieren sin. Noen trives med forandringer, mens andre setter pris på stabilitet. Er det viktig å ha pause på jobb, eller bør man jobbe mest mulig? Det er veldig viktig å ta pauser på jobb. Pauser gir kroppen og hjernen tid til å hvile, og dette kan gjøre at man blir mer produktiv og fokuserte når man jobber. Å jobbe uten pause kan føre til utmattelse, stress og redusert arbeidskvalitet. Pauser kan også bidra til bedre helse, da de reduserer risikoen for fysiske plager som rygg- og nakkesmerter. Det er viktig å finne en balanse mellom å jobbe effektivt og å ta nødvendige pauser for å holde energinivået ditt oppe. I mange arbeidsplasser er pauser en del av arbeidsmiljøet for å sikre at alle trives og gjør sitt beste. Er det viktig å like jobben sin, eller er lønna viktigst? Det er viktig å både like jobben sin og ha en god lønn, men det er ofte slik at man bør prioritere det som gir mest tilfredshet på lang sikt. Å like jobben sin gir motivasjon, glede og bedre trivsel, noe som kan gjøre at man jobber mer effektivt. Hvis man ikke trives i jobben, kan det føre til stress og utbrenthet, uansett hvor høy lønnen er. På den andre siden er lønn viktig for å sikre økonomisk trygghet og for å kunne leve et komfortabelt liv. Det beste er å finne en jobb som både gir glede og en god lønn. Men hvis man må velge, er det ofte bedre å velge en jobb man liker, da dette kan gi bedre langsiktig velvære. Er videreutdanning nødvendig hvis man har fast jobb? Videreutdanning kan være nødvendig selv om man har fast jobb, fordi det gir mulighet for personlig og profesjonell utvikling. Arbeidsmarkedet er i stadig endring, og nye ferdigheter kan gjøre at man holder seg relevant i jobben. Videreutdanning kan også åpne for nye karrieremuligheter og bidra til høyere lønn. Selv om man har en fast jobb, kan det være lurt å holde seg oppdatert på nye trender og kunnskap innen sitt fagområde. I noen yrker er videreutdanning et krav for å opprettholde kompetansen. Samtidig kan det også gi økt selvtillit og jobbtilfredshet. Har du vært på jobbintervju i Norge og i hjemlandet? Var det noen forskjell? Jeg har vært på jobbintervju både i Norge og i hjemlandet mitt, og det var noen forskjeller. I Norge er intervjuprosessen ofte mer uformell, og fokusert på hvordan jeg passer inn i teamet og arbeidsmiljøet. Det er vanlig å stille spørsmål om personlige egenskaper og hvordan man håndterer ulike situasjoner på jobb. I mitt hjemland var intervjuene mer formelle, og fokus var ofte på erfaring og utdanning. I Norge er det også vanlig å ha en åpen dialog om arbeidsbetingelser og forventninger fra begge parter, mens dette ikke alltid er like vanlig i mitt hjemland. Generelt sett er intervjuprosessen i Norge mer åpen og mindre hierarkisk. Har norske arbeidstakere for stor frihet? Norske arbeidstakere har mye frihet sammenlignet med mange andre land, men det betyr ikke nødvendigvis at friheten er for stor. Mange norske arbeidsplasser legger stor vekt på tillit, fleksibilitet og balanse mellom arbeid og fritid. Dette kan føre til høyere trivsel og motivasjon blant ansatte, noe som kan være bra for både arbeidstakere og arbeidsgivere. Samtidig er det viktig at denne friheten ikke misbrukes, og at arbeidstakere fortsatt møter kravene og leverer resultater. Friheten gir rom for ansvar og selvstendighet, men det er også regler og forventninger som må følges. Generelt sett bidrar friheten til et mer produktivt og positivt arbeidsmiljø. Hva bør en CV inneholde, og hva bør man ikke ta med på CV-en? En CV bør inneholde personlig informasjon, som navn, adresse, telefonnummer og e-postadresse.
Den bør også inkludere en kort oppsummering av erfaring, utdanning, ferdigheter og relevante kvalifikasjoner. Det er viktig å liste opp tidligere jobber, praksisplasser og eventuelle kurs som er relevante for jobben man søker på. I tillegg bør man nevne eventuelle språkferdigheter og IT-kunnskaper. Man bør unngå å inkludere irrelevant informasjon som alder, sivilstatus eller religion. Det er heller ikke nødvendig å inkludere referanser med mindre det er spesifikt bedt om. CV-en skal være kort, presis og fokusert på det som er viktig for den aktuelle jobben. Hva er fordelene og ulempene med hjemmekontor? Fordelene med hjemmekontor er blant annet fleksibilitet og bedre balanse mellom jobb og fritid. Man sparer tid og penger på pendling og kan organisere arbeidsdagen mer effektivt. Hjemmekontor gir også mer ro og mindre forstyrrelser fra kollegaer. På den andre siden kan ulempene være at man føler seg isolert og mister den sosiale kontakten med kollegaer. Det kan også være vanskelig å sette klare grenser mellom jobb og fritid, noe som kan føre til overarbeid. Hjemmekontor kan også kreve mye selvdisiplin og god arbeidsstruktur for å være produktivt. Hva har du jobbet med tidligere? Tidligere har jeg jobbet som prosjektleder i et firma som arrangerte opplæringsaktiviteter, samt som kunstnerisk leder. Jeg hadde ansvar for planlegging og gjennomføring av prosjekter, koordinering av team og utvikling av kreative konsepter. Gjennom dette arbeidet har jeg utviklet sterke ferdigheter innen ledelse, kommunikasjon og problemløsning. Erfaringen har lært meg viktigheten av samarbeid, effektivitet og kvalitet, noe jeg ser frem til å ta med meg i nye utfordringer. Hvilke jobbmuligheter finnes for deg i Norge? I Norge finnes det mange jobbmuligheter, spesielt innen helsevesen, teknologi, bygg og anlegg, samt undervisning. Norge har et godt arbeidsmarked med høy etterspørsel etter kvalifiserte fagfolk. For eksempel er det stor behov for sykepleiere, leger, ingeniører og IT-spesialister. Arbeidsmarkedet er også åpent for personer med håndverksferdigheter som snekkere, elektrikere og rørleggere. I tillegg er det mange muligheter i service- og handelssektoren, som for eksempel i butikker og hotellbransjen. Det er også mulig å finne jobb innenfor turisme, spesielt i områder med mange besøkende. Det er viktig å kunne norsk for å få de beste jobbmulighetene, men noen jobber krever ikke nødvendigvis norsk språkkunnskap. Det er også mange kurs og opplæringsprogrammer som kan hjelpe deg med å utvikle ferdigheter som er etterspurt på arbeidsmarkedet. Hvordan er din nåværende jobb sammenlignet med din tidligere jobb? Min nåværende jobb er veldig forskjellig fra min tidligere jobb. Tidligere jobbet jeg i et kontor, hvor jeg hadde faste arbeidsoppgaver og en fast arbeidstid. Nå jobber jeg mer praktisk og har større fleksibilitet i timeplanen min. Jeg har også mer ansvar i den nåværende jobben, og jeg lærer mye nytt. I min forrige jobb hadde jeg mer rutine og mindre variasjon, men det var mindre stressende. Nå er arbeidsmiljøet mer dynamisk og utfordrende, og jeg føler at jeg utvikler meg raskt. Jeg trives bedre i den nåværende jobben, selv om det kan være mer krevende til tider. Hvordan kan man få en god jobb? For å få en god jobb i Norge er det viktig å ha utdanning og relevante ferdigheter. Å lære norsk er også veldig viktig, da det åpner flere muligheter på arbeidsmarkedet. Mange arbeidsgivere setter pris på erfaring, så det kan være lurt å starte med en praksisplass eller deltidsjobb. Å bygge et nettverk og knytte kontakter kan også hjelpe, da mange jobbmuligheter blir delt gjennom personlige anbefalinger. Det er viktig å være motivert og vise interesse for jobben du søker. Å oppdatere CV-en og søknadsbrevet tilpasset den spesifikke jobben er også viktig. I tillegg kan det være nyttig å være fleksibel og villig til å lære nye ferdigheter.
Hvordan kan man være en god kollega? For å være en god kollega er det viktig å være hjelpsom og samarbeidsvillig. Man bør være respektfull og lytte til andre sine meninger og ideer. Å være pålitelig og gjøre sitt beste på jobben er også viktig, så teamet kan stole på deg. Det er bra å være positiv og støtte kollegaene sine, spesielt i stressende perioder. God kommunikasjon er viktig for å unngå misforståelser, og man bør være åpen for tilbakemeldinger. Man bør også være fleksibel og villig til å hjelpe til med oppgaver uten å klage. Å vise takknemlighet for andres arbeid kan bidra til et godt arbeidsmiljø. Kan du fortelle om en gang du søkte jobb? Ja, jeg kan fortelle om en gang jeg søkte jobb. Jeg søkte på en stilling som kundeservice-medarbeider i en butikk. Først forberedte jeg CV-en min og skrev et personlig søknadsbrev hvor jeg forklarte hvorfor jeg var interessert i jobben. Jeg tok også kontakt med noen tidligere arbeidsgivere for referanser. Etter å ha sendt inn søknaden ble jeg invitert til intervju. Under intervjuet var jeg nervøs, men jeg prøvde å være høflig og tydelig. Etter et par dager fikk jeg beskjed om at jeg hadde fått jobben. Jeg var veldig glad og begynte å jobbe der kort tid etter. Det var en spennende erfaring, og jeg lærte mye i prosessen.